Du, nå har jeg kommet meg inn, og dette da den andre filmen i denne spillelista som jeg kaller for Idas vittne, som handler litt om det å ha en litt sånn religiøs holdning til demokratiet. Jeg har havnet på spinningsykkelen, for jeg har tatt en liten joggetur nå på morgenkvisten da. Og i denne filmen her så skal jeg besvare følgende spørsmål. Hvordan kan barnevernet i Tromsø være helt sikre på at Ida Aasesdatter Isaksen ikke frifinnes i den kommende rettssaken den 7. november? Det første punktet som besvarer det spørsmålet der, det er det noe som du kanskje vet selv, at juryordningen er avskaffet innen norsk rettssystem. Det er klart at når man har en juryordning, så blir det litt sånn bingo, og folk sin rettferdighetssans kan på en måte komme på banen. Så skjønner? Ja. Så det er da det første punktet som forklarer hvordan Tromsø kommunes barnevern kan være helt sikre på at Ida Aasesdatter Isaksen ikke frifinnes. Slik at da alle disse som har trykket kølapp og stilt seg opp bak Ida Aasesdatter Isaksen, altså alle disse barnevernskritikerne som har gjort det, ikke får klarsignal for å kritisere barnevernet tilbake til steinalderen. Ikke sant? Ja. Og så har du det andre punktet, som har å gjøre med hvilke føringer som storting og myndigheter legger. Og for å få et bilde av hvilke føringer som er lagt i forhold til denne typen barnevernssaker, så behøver vi bare å se på barnevernsreformatoren Kenneth Skailand sin anke til Høyesterett. Da får vi et bevis på at det er lagt føringer i dette landet her for at barnevernskritikere skal fratas ytringsfriheten. Legg nå merke til at sannhetssøken, det er hovedverdien i et demokrati, og Kenneth Skailand, han beskytter barns menneskerettigheter, som også er noe som er hellig i et demokrati. Og det betyr at når han anker til Høyesterett, så skal uansett ikke den anken avvises av Høyesterett. Og den eneste forklaringen på at Høyesterett avviser anken til Kenneth Skailand er at det er faktisk lagt noen føringer her som høyesterettsdommerne forholder seg til. Og det betyr jo da at Høyesterett ikke er en uavhengig domstol, ikke sant? Ja. Så det er faktisk det andre punktet i dette her. Og så har du en tredje mulighet, som er noe så enkelt som at liksom Tromsøs barnevern, de kjenner til hvilke dommere som er dommere oppe i Tromsø og litt sånne ting i tingretten, lagmannsretten. Jeg vet ikke hvordan det der funker. Om de har litt sånn oversikt eller kan kommunisere der. Det er eventuelt et sånn mulig tredje punkt. Men det som ser ut som på en måte hovedforklaringen her, det er at det er noen interne føringer som barnevernet også kjenner til, som har å gjøre med at barnevernskritikere, de skal fratas ytringsfriheten. Det er bestemt fra sentralt hold. Og det er da denne saken til Kenneth Skailand som viser det. Han har gått gjennom hele norsk rettssystem, og den anken til Høyesterett blir da avvist. Og det er et bevis, slik jeg har forklart. Fordi at hovedverdien er i et demokrati er sannhetssøken, og man skal ha menneskerettigheter, og man skal beskytte menneskerettighetsforkjempere fra straff, og Kenneth Skailand er en menneskerettighetsforkjemper. Og det han snakker på er å videreutvikle og forbedre samfunnet, og når man blir straffet for det, så sier det seg selv at anken ikke skal avvises da av Høyesterett. Så det betyr da at Høyesterett har et eller annet slags press, eller har en eller annen grunn for å avvise anken. Så da har jeg faktisk svart på det, hvordan barnevernet i Tromsø vet på forhånd at Ida Aasesdatter Isaksen ikke blir frifunnet. Ja, jeg kom på en ting til som jeg kan nevne, som også har med dette å gjøre. Altså,
dommeres tilbøyelighet til korrupsjon. Det vel en høyesterettsdommer som jeg tror heter Erik Møse, han heter i hvert fall Møse til etternavn, som har vært ansatt i høyesterett mens han har jobbet i menneskerettsdomstolen i Strasbourg, ikke sant? Og det en form for korrupsjon når han ansatt i høyesterett, for da han inhabil når han sitter og behandler saker i menneskerettsdomstolen. Og det et eksempel på at dommere, de har en tilbøyelighet til å være korrupte. Og forskning viser at det foregår korrupsjon også innen norsk rettssystem. Og det sier noe om personligheten til dommere og hvor lite uavhengige dommere faktisk også er da. Så det et slags fjerde punkt som forklarer hvordan Tromsø kommune kan vite på forhånd at Ida Aasetvedt-Isaksen ikke blir frifunnet. Dommere føler altså en slags lojalitetsplikt overfor arbeidsgiveren sin, som Stortinget.